God kveld her i Aktuelt. Dette er hovedoppslagene søndag 10. mars. Knivdrama på Blåsenborg i natt. Sentrumsaksjonen mot hyll og vold ga gode resultater i helgen. Og Viking ble nummer 5 på Kypros. Mer om den saken mot slutten av sendingen. En mann i midten av 30-årene ligger på sentralsykehuset med knivskader i ansiktet og på hals. Kuttene kom da han ble overfalt av en utlending ved Blåsenborg bensinstasjon ved 2-tiden i natt. Gjerningsmannen, en utenlandsk statsborger på 35 år, ble kort tid senere arrestert på Våland. Det skal ikke være fare for livet for den knivstukne, og gjerningsmannen vil i dag bli vurdert fengslet. Dette var en skuffelse for politiet da voldskriminalitet i helgene er et prioritert område. Fredag og lørdag kveld hadde Stavanger politikammer skjerpet overvåking i sentrum. Både uniformert og sivilt politi passet på de som gikk i lysløyper. Spesielle steder ble ekstra voktet, og som et forsøk hadde politiet sperret av Veigata og på Kirkegaten for biltrafikk. Det sluttet jo noe så trist med den knivstikkingen på Blåsenborg, men ellers var det en rolig helg. Var det mye fylle og slagsmål og åpen strikking, urinering og slikt i byen som i denne helgen? Det var ikke så mye fyll som var graverende i alle fall, men det var en del drikking ute og en del urinering. Hvor mange forlegg har du skrevet ut denne? I helga ble det skrevet 12 forlegg. Og det er jo ikke mye. Nei, det er ikke det. Men sammenlignet med for eksempel i fjor, så er det helt ganske mye. Vil politiet skjerpe kontrollen i helgen fremover nå? Vi kommer til å ha ekstra mannskap på jobb i helgene fremover nå. Hva tror dere dette skulle dere vil folk bli sinte for å se? Mye politifolk er de glad for å se det. Mitt inntrykk er nå med oss selv at folk er fornøyde med at det er så mye politi ute. Og det vi håper på det er jo at det skal roe gemyttene når vi ser politiet. Domkirkeplassen hadde et par tilreisende musikere en ekstra konsert for folk som venter på nattbussen. Og denne type natteliv er det vel vi ønsker å se i helgene. Reporter var Bjarne Bingle. For ettermiddag var det åpning av Steinerskolen i Nybygg. Det ordfører og fylkesordfører var til stede for å innvie et bygg som har fått oppmerksomhet i en spesiell arkitektur. Som det regnet Soria Moria slott er det blitt på flere ledende arkitekter av et bygg som er spennende. Representanter fra skolenes ulandsaksjon kom i natt tilbake fra Somaliland. Et start for å se på hvordan innsamlede midler blir brukt. Det har vært en ganske utrolig reise vi har hatt den siste uken. Vi har fått oppleve utrolig mye. Vi har fått besøkt diverse ordførere, ministerer, og hadde et lengre møte med presidenten i Somalia. Og de ga klart uttrykk at det arbeidet som har blitt utført og gjennomreist av en del skoler, takknemlige for. En av begrunnelsene for å reise ned, det var for å se at pengene fant veien der de skulle, og gjorde de det? Ja, det tror jeg er trygt vi kan si. Abiyama Abed, som har vært vår representant nede, og som har ledet og koordinert gjenoppreisningen, han har utført et enormt arbeid, og han hadde mange gode medhjelpere. Så det som vi fikk ikke sett alle skolene, fordi at kommunikasjonslinjen er veldig dårlig der nede. Det tar utrolig lang tid hvis vi skulle ha besøkt alle skolene. Men det vi fikk se, det ga et positivt inntrykk. Og fra de signalene vi fikk fra andre, så var de skolene som de hadde tatt opp, de var tatt imot med glede. På bakgrunn av den informasjonen du har, du nøler ikke med å dra i gang nye innsamlingsaksjoner? Nei, det gjør jeg ikke. Reporter Hein Sahl. Café Kroken på Kjellet har åpnet en røykeavdeling, men i løpet av første uke har ingen valgt å sitte i et røykfritt miljø. Kafévert Harriet Foglestad er selv ikke røyker, men hun påstår at selv ikke røykerne velger å sitte med de som røyker. Det har ikke vært noen enda. Hvor mange dager har denne avdelingen stått? Du, det har stått noen dager, men det var 4 siden her i går, men de gikk ut her og syntes ikke det var trivelig, for de satte seg ut i selve kaféen. Og den kaféen du var inne, den var stappfull når vi kom og røykeskyr og stod. Er det noe behagelig miljø for deg å jobbe hvis du ikke røykeskyr? Ja, nå har jeg jobbet på en pub i 20 år, så akkurat meg
gjør det ingenting, men jeg synes det er, jeg synes ikke det er så mye røy, for det er god ventilasjon, og vinduene står opp, og ja, folk må få gjøre så vidt, synes jeg. Folk på kafé vil gjerne røyke? Det er de som går på kafé og koser seg, så røyker. Og går jeg med venninter og røyker, så sitter jeg med de, jeg går ikke setter meg på røyker. Reporter var Bjørne Bringeland. Hele Norges eliten i turn minus Anita Tomulevski var i Stavanger for å konkurrere om GVCD-pokalen. Vi lar Elin Askø fra Stavanger-turn være bilde på juniorene som gjorde det veldig bra. Astrid Kleppe, også hun fra Stavanger-turn, vant juniorkonkurransen. Sandnes-guttene Tor Einar Refnes var tilbake etter 2 års skade av brekk. Skaden har nok satt ham noe tilbake, men han viste likevel at det ikke er så langt igjen til toppen. Refnes sa til Kanal 1 at han er glad det gikk såpass som det gikk. Han endte til slutt på en 4. plass. Hemming Solberg fra Drammen vant DU-pokalen etter flott oppvisning i sine 6 øvelser. Her i Thingstang, nyt bildene og se hvorfor Solberg er blant landets beste turnere. Tatt i betraktning de vannforholdene Viking har vært vant til så langt i år, var turen til Kypros fornuftig. Selv om de sportslige resultatene ble noe i underkant av forventet. Viking endte på 5. plass i turneringen etter slått Vålerengen i går. Stillingen ble 1-1 etter ordinær tid, og straffesparkkonkurranse måtte til. Denne vant Viking 3-1. Så er det vår igjen i Rogaland. Fredag kom årets første poteter i jorda i Rennaberg. Og i går og i dag har fotballen rullet på banene rundt omkring. I Vaulens vårkøp fra Misintitet Stavanger-mesterskap i fotball har det hele helgen vært stor aktivitet. Turneringen til den driftige bydelsklubben har i løpet av drøye 10 år vokst å bli en av hans største fotballturneringer etter storebror Norway Cup.